Hjertelig god påskeaften, og dette er dagen som Herren har gjort. Kom, la oss glede og fryde oss. Det er så godt at vi kan feire påske, og det er jo påskeaften, og vi venter da på oppstandelsesdagen. Det er godt at Kristus er oppstanden. Han døde på Golgata kors for oss, for våre synder, og så oppstod han til vår rettferdiggjørelse. Og det som skjedde på påskeaften, sier Bibelen, det er jo det at menn, de kvinnene som var kommet med ham fra Galilea, fulgte etter. De så graven og hvordan hans legeme ble lagt, så ventet de tilbake og gjorde i stand velluktende urter og salver, og på sabbatten holdt de seg ro etter lovens bud. Så i dag så var det sabbat, påskeaften, og da holdt man seg i ro. Men vi er på Hallingskarvet. Vi holder oss ikke i ro. Vi har vært på ski i dag, selvfølgelig. Stopp på ski. Det har vært fantastisk dag i dag også. Sola har skint. Den har stikket fram, som av og til i hvert fall. Og det har vært deilig. Vi har hatt en herlig middag, vi har en herlig fellesskap her oppe på hotellet. Og i kveld så har vi da også barnevelsignelse som vi skal ha her også i kveld, vet du. Så her kommer det til å skje mange, mange ting. Og vi har jo nå gått inn i det 14. året. Det er jo, vi har vært på lufta nå i 13 år. Den 24. mars så feiret vi da 13 år på lufta. Så nå har vi gått inn i det 14. året, og vi har sånn forventning til Herren i dette året. For dette året, det er jubelåret. Og ikke bare for oss, men det er også det for Israel, og det er også det for apostel Maldonado og menigheten der. Det var noe vi valgte uten at vi visste om det. Helt uavhengig av hverandre. Så vi har gått inn i jubelåret, så vi har forventning da til Herren. Og det er en stor glede da å kunne da feire påske sammen med også dere seere. Jeg har fortsatt en velsignet påskehøytid. Ja, vi er lykkelige for det vi kjenner Jesus. Nå skal vi ha faktisk barnevelsignelse her. Det er en liten gutt som bare er en uke gammel. Litt over en uke. Så her er det veldig fruktbart her oppe på Hallingskarvet. Amen. Men først så har Ragnhild, vet du, hun har barnemøte også. Så vi har en del unger her, og de skal synge for oss her nå. Kan ikke dere komme fram? Alle barna. Alle barna og Ragnhild kommer fram her. Kjempebra, vet du. Gi dem en herlig, herlig klapp her. Ja. Det er bare fantastisk. Halleluja. Amen. Så hva? Hæ? Ja. Har vi noen? Mikk. Ja. Om jeg er liten eller stor, så er det jeg som står meg på jord. Og Jesus til å gjøre meg allting, det er det som gjør meg lykkelig. Om jeg er liten eller stor, så er det jeg som står meg på jord.
Ragnhild, supert. Takk skal dere ha, altså. Dere var kjempeflinke. Amen. Ja. Kjører kamera på. Ikke se på. Da skal vi ha barnevelsignelse her, vet du. Og det er jo herlig. Det er Angelina og Johnny Andersson ser Nyskjev, som da har fått en liten pjokk her, som skal hete da Victor Emanuel. Så det er herlig. Han er en uke gammel, faktisk. Det er fantastisk. Og det som er sterkt, vet du, med da Guds ord, det er jo da at gjennom sine foreldre så er da lille Victor Emanuel, han er allerede velsignet. Og hvorfor det? Jo, for det at Gud ga Abraham et løfte. Som det står, så står det i 1. Mosebok, det 12. kapittel, så står det at «Jeg vil velsigne dem som velsigner deg, og dem som forbanner deg vil jeg forbanne, og i deg skal alle jordens slekter velsignes». Og som det står i Galaterbrevet da, det 3. kapittel og vers 13, så står det det at Kristus kjøpte oss fri fra lovens forbannelse ved at han ble en forbannelse for oss. For det står skrevet forbannet av hver den som henger på et tre. Og så står det, dette skjedde for at Abrahams velsignelse skulle komme over hedningene i Kristus Jesus, for at vi ved troen skulle få ånden som det var gitt løfte om. Og som det står i vers 29, så står det at «Og hører dere Kristus til, da er dere Abrahams ett og arvinger ifølge løftet». Så Abraham, han er jo den troendes far. Så da er barna, de er helliget da ved da sine foreldre. Du vet jo at prestene i den norske kirke, de har jo skremt vett av folk opp gjennom årene og sagt at hvis du ikke døper ungen din før han dør, liksom, så, dør han, så går han da evig fortapt. Og det er jo noe tull, for å si det sånn. Fordi at barna er helliget da sine foreldre. Det står det i 1. Korinter, det 7. kapittel, og da vers 14. For den vantro mann er helliget ved sin hustru, og den vantro hustru er helliget ved den kristne bror. Ellers ville jo også deres barn være urene, men nå er de hellige. Så barna, de er hellige, og de er helliget utifra da at når foreldre er født på ny og tror på Jesus Kristus, så er de Abrahams ett. Takk og lov og pris. Og da ønsker jeg bare å lese også en salme og gi dere en salme. Og det er en mektig salme som forteller hva vi kan regne med, vi som tjener Jesus og som går Guds vei. Og det begynner som, du vet, her på Visjon Norge så er det ett ord som vi sier veldig mye, og det er halleluja. Du hører Geir Corneliusen også sier det hele tiden, halleluja, før han skal ha en sang. Og det var jo noen som sitter nede i Arendal og teller da hver kveld hvor mange ganger jeg sier halleluja. Så da har de noe å gjøre. Men salme 112, den begynner faktisk med halleluja. Salig er den mann som frykter Herren, som har sin glede i hans bud. Så står det, hans slekt skal bli mektig på jorden. De oppriktiges ett blir velsignet. Og så står det, det er velstand og rikdom i hans hus, og hans rettferdighet står fast til evig tid. Et lys går opp i mørket for de oppriktige, for den som er nådig og barmhjertig og rettferdig. Lykkelig er den mann som forbarmer seg og låner ut. Han fører sine saker med rettferdighet. For han skal ikke rokkes til evig tid. Den rettferdige skal være i evig minne. Han skal ikke frykte for onde nyheter,
Hans hjerte er fast, det setter sin lit til Herren. Hans hjerte er trygt, han frykter ikke. Til sist skal han se på lyst med sine fiender. Han har strødd ut, han har gitt til de fattige, hans rettferdighet står fast til evig tid. Hans horn skal løftes høyt opp med ære, den ugudelige skal se det med harme, han skjærer tenner og tæres bort, det de ugudelige ønsker blir det ingenting av. Og Jesus sier det, vet du, at la alle de små barn komme til meg, og hindre dem ikke, for det at Guds rike hører sådanne til. Så det er herlig. Så et barn er jo da beskyttet utifra sine troende foreldre, helt da til han er da så voksen at han kan ta et bevisst valg med, mellom det å skille mellom godt og ondt. Og jeg vet det at Angelina og Johnny, de vil oppdra da Victor Emanuel i den kristne tro, så han lærer da å kjenne Jesus. Amen. Og det er en stor glede for meg da å kunne da be dem å komme hit, vet du, med lille da Victor Emanuel. Amen. Vi var så heldige at vi også fikk, jeg fikk lov til å vie disse her. Og det også skjedde her på Hallingskarvet, ikke amen, sant? Amen. Takk og lov. Vi har jo kjent Angelina lenger enn Johnny, for Angelina, hun jobba på Mercy Mission, som vi i Narva, Estland, hvor vi har jobba i over 20 år med misjon og nødhjelp. Så vi kjenner dem, og de har et sterkt vitnesbyrd om Jesus, vet du. Så det er herlig. Han er ikke noe, han er ikke liksom, han vil ikke ha smukken. Han vil ha ekte vare. Takk og lov. Amen. Og det lille nusselige knøttet her, altså. Halleluja. Far i himmelen, vi bare takker deg for lille Victor, da Emanuel Andersson skjer nyskjev. Halleluja. Vi bare priser deg for denne skapningen, Herre. Far, takk Herre at barn er en gave. Livsfrukt er en gave fra deg. Som piler i en krigers kogger er barn en gave fra deg. Så vi bare priser deg for det. Vi bare takker deg, Herre, for det at han er helliget fra mors liv av. Før han ble dannet i mors liv, så kalte du ham. Du kjente ham før han ble unnfanget, så kjente du ham. Og far, vi bare ber nå i Jesu Kristi navn at lille Victor Emanuel Andersson, Genev, skal bare vokse opp i tro, og at han skal være sunn og frisk. Herre, beskytt ham mot sykdom, beskytt ham mot farer under ditt blod, og la ham være til velsignelse. Vi bare ber om det i Jesu Kristi Nazarens navn. Takk, Herre, for det at han får lov til å være et lys i mørket når han vokser opp. I Jesu Kristi navn. Amen. Og av folket sa amen. Takk og lov. Amen. Gud velsigne dere. Gratulerer. Tusen takk. Amen. Det er fint at dere gjør som Bibelen sier. Vet du, det mennesket fikk beskjed om, det var oppfyll jorden og bli mange. Så barn, det er ingen hindring. Barn er en gave. Så vi bare oppfordrer alle til å gifte seg og få barn. Halleluja. Det er noe Norge trenger, vet du, så er det barn. Amen. Så det er herlig. Amen. Ja, det er herlig med Jesus og budskapet. Og så herlig at vi kan feire påske. Og at Jesus døde for våre synder etter skriftene. Og så oppstod han da til vår rettferdiggjørelse. Og noen lurer på dette her, at hvordan kan det skje at en kan stå opp ifra de døde? Det er jo unormalt. Ja, det er unormalt kanskje i den vestlige verden, men vi har jo mange eksempler på at mennesker har stått opp ifra de døde. Det var en broder, vet du, en pastor som kjørte seg her. Han hadde kranglet voldsomt med kona si.
Og så for ulykken. Han krasjet og døde. Og kona, hun var så standhaftig at hun godtok ikke det at mannen hennes var død. Så hun tok da med kista på et møte som den tyske evangelisten Reinhard Bunke hadde. Og hun kom der med kista, og hun fikk jo selvfølgelig ikke lov til å komme inn i hovedsalen der. Så, men hun fikk lov til å ta med seg kista i underetasjen, under der som Bunke sto da og preka. Og så begynte de å be, og så skjedde det bare at etter 4 dager, ja vel, så våkna han plutselig opp og kom tilbake til livet. Og han lever den dag i dag og har et sterkt, sterkt vitnesbyrd. Så det er mange historier rundt omkring i verden, vet du, når det gjelder at døde har stått opp. Og det ble jo veldig ballade når vi arrangerte da verdenskonferanse for tegn, under og mirakler i Oslo i 1985. Så tenkte jeg bare som en kuriositet, så skrev jeg da at en dog døde har stått opp gjennom Dr. Teal Osborne tjeneste. For det var sånn at Osborne, han hadde en kampanje i Afrika, og etter at kampanjen var over, så kom de med en død mann og la han oppe på plattforma, og han sto opp fra de døde. Så vi hører stadig om der vekkelsen går fram, så hører vi det at døde står opp. Men takk og lov og pris at Kristi oppstandelse, det er noe helt annet. Så vi skal lese sammen her fra 1. Korinterbrev, det 15. kapittel. Vet du. Vi bygger på fundamentet i Guds ord, først og fremst. Og så har vi da selvfølgelig opplevelser med Jesus, som gjør at vi vet at han lever. Vi vet at han er oppstått. Vi er jo ikke vitne, vi har jo ikke sett det med våre fysiske øyne, men vi har tatt imot evangeliet, vi har trodd på det, og vi har fått erfare at det er sant. Så står det, jeg kunngjør dere, derfor brødre, det evangeliet som jeg forkynte for dere, det som dere også tok imot, som dere også står fast i. Ved det blir dere også frelst, dersom dere holder fast ved det ord jeg forkynter dere, om det da ikke forgjeves å komme til tro. For jeg overgav dere blant de første ting, det som jeg selv mottok, at Kristus døde for våre synder etter skriftene. Alt det Jesus gjorde, det var profetert ut helt tilbake fra Adams tid, vet du. I det som Adam og Eva synda, så ble det proklamert at du skal knuse slangens hode. Og står det, og at han ble begravet, og at han oppsto på den tredje dag etter skriftene, og at han ble sett av Kefas, det er jo Peter, deretter ble han sett av de 12, deretter ble han sett av mer enn 500 brødre på en gang. Av dem lever de fleste ennå, men noen er sovnet inn, sier Paulus. Deretter ble han også sett av Jakob, deretter av alle apostlene. Men til sist ble han også sett av meg som det ufullbårne foster. For jeg er den ringeste av apostlene. Jeg er ikke engang verd til å kalle seg apostel, fordi jeg har forfulgt Guds menighet. Men av Guds nåde er jeg det jeg er, og hans nåde mot meg har ikke vært forgjeves. Men jeg arbeider mer enn de alle, det vil si ikke jeg, men Guds nåde som er med meg. Enten det nå er jeg eller de andre, dette forkynner vi, og slik kom dere til troen. Og så sier Paulus videre, når det blir forkynt at Kristus, at han er oppreist fra de døde, hvordan kan noen blant dere da si at det ikke er noen oppstandelse fra de døde? Dersom det ikke er noen oppstandelse fra de døde, da er heller ikke Kristus oppstått. Men er Kristus ikke oppstått, da er vår forkynnelse intet, og den
tro dere har intet. Da, da blir vi stående som falske vittner om Gud. For vi har vittnet mot Gud at han har oppreist Kristus. Noe han altså ikke har gjort, dersom det er så at de døde ikke oppstår. For dersom de døde ikke oppstår, da er heller ikke Kristus oppstått. Men er ikke Kristus oppstått, da har dere en unyttig tro, og da er dere ennå i deres synder. Da er dere også fortapt, som er, da er også de fortapt som er sovnet, altså som er dødd inn i Kristus. Vi har vi bare i dette liv satt vårt håp til Kristus, da er vi de inkverdige av alle mennesker. Men nå er Kristus oppstått fra de døde, og er blitt førstegrøden av dem som er sovnet inn. For ettersom døden kom ved et menneske, så er også de dødes oppstandelse ved et menneske. For liksom alle dør i Adam, slik skal også alle bli gjort levende i Kristus. Men i hver sin avdeling, Kristus er førstegrøden, derefter skal de som hører Kristus til, bli gjort levende med, ved hans komme. Og derefter kommer enden, når han overgir riket til Gud og Faderen, etter at han har tilintetgjort all makt og all myndighet og velde, for han skal herske som konge til han får lagt alle sine fiender under føttene. Den siste fiende som blir tilintetgjort er døden, for alt han har lagt under hans føtter. Men når han sier at alt er han underlagt ham, da er det klart at han som la alt under ham er unntatt. Men når alt er underlagt ham, da skal også sønnen selv underlegge seg ham som la alt under ham, for at Gud skal være alt i alle. Dette er jo da evangeliet. Og evangeliet, det er hvis ikke Kristus hadde oppstått ifra de døde, så ville ikke hans frelsesverk vært da fullkomment. Da ville vi ennå vært i våre synder. Og som skriften sier, ja, vi ville vært de inkverdigste av alle mennesker. Hva er vi da tror på? Da tror vi på en tese, vi tror på en død filosofi. Nei, den eneste av disse, hva skal jeg si, religionsstifterne som lever, det er jo Jesus. Jeg mener, Muhammed er død. De vet hvor graven hans er. Buddha døde. Buddha sa det før han døde. Spør meg om hva som er sannhet før jeg går bort. Mens Jesus sa, jeg er veien, sannheten og livet. Så alle disse religionsstifterne, de har en grav. De er døde. Men Kristus, han er da oppstått. Han er oppstandelsen og livet. Og vi er da vitner om det. Og jeg tenker på dette her, at det må jo være meningsløst egentlig å leve da 70 eller 80 år, eller 90 eller 100 eller 120 som vi har tro for. For Guds ord sier jo at menneskets alder er 120. Så det er det vi strekker oss imot. Og vi ønsker å leve så lenge som mulig her nede på jorda, for å vinne så mange sjeler som mulig for Jesus. Det er derfor vi ønsker å leve lenge og være aktive. Vi skal jo leve i millioner av år oppe i himmelen, så derfor kan vi jo forlenge tida her nede på jorda. Skjønner du? Men uansett hvor lenge vi lever, så vil det jo være meningsløst egentlig at vi dør, og så er livet over. Så er det tilintetgjort. Da er det ikke noe mer. Det er slutt. Nei, Bibelen sier at vi som menneske, vi er evighetsvandrere. Vi er skapt i Guds bilde. Gud er ånd. Mennesket er en ånd som har en sjel og som bor i en kropp. Forskjellen på en apekatt og et menneske, det er veldig klart. Det er noen som går rundt og tror de er et pattedyr. Men takk og lov og pris, jeg tror ikke det at jeg er et pattedyr. På linje med aper og andre pattedyr. Nei, halleluja. Det er forskjellen på dyra og menneske. Du vet, dyra, de er en levende sjel. Og sjelen er i blodet, sier Bibelen klart og tydelig. Når du dreper et dyr, ja, så er dyret dødt. Dyret har ikke noe evig liv.
liv i seg. Så du kommer liksom ikke til himmelen, og så møter du en sau der oppe som sier «Bæ, husker du du spiste meg til forekål i 95? Det var ikke pent gjort av deg, skjønner du?» Nei, en sau har ikke evig liv, fordi han er ikke en ånd. Så det er det som er the missing link med Darwins lære, at vi stammer liksom fra apekattene. Ok, aper, de er en levende sjel. De kan ligne litt på deg. Det kan jeg jo være enig i. Men du er forskjellig fra den apekatten. Og den missing linken, den har ikke forskerne funnet, og de finner den heller ikke. Men hvis de bare åpner boka her og leser i mosebøkene, så ser de det at dyret, det har en sjel, og sjelet er i blodet. Og når du kapper huet av et dyr, og blodet flyter ut, ja vel, så går sjelen ut. Da er det dev. Det er dødt. Men uansett, om du dreper et menneske aldri så mye, så lever det i evighetens evigheter. Og da vet vi jo det, at det er jo to utganger på livet. Det er jo det som er hele evangeliet. Fordi at hvis ikke vi tror på det, ja vel, da er vi de ynkverdigste av alle menneskene. For det er, alle kan den lille Bibelen, det er det påsken handler om, det er Johannes 3,16. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal fortapes. Hva er fortapes? Jo, det betyr at du skal slippe å gå til helvete. Og Bibelen beskriver tydelig hvordan helvete er. Det verste stedet på jord kan ikke sammenlignes da med helvete. Og for at du ikke skal gå til helvete, men ha evig liv, altså et guddommelig liv, at du skal få lov til å være med Jesus til himmelen. Og himmelen er et fantastisk sted, vet du, med gater av gull. Det er bare en herlighet som vi ikke kan beskrive med ord. Det mest fantastiske på jorda her blekner totalt imot himmelens herlighet. Men når vi har tatt imot Jesus Kristus som vår Herre og Frelser, og tror på påskens budskap, hva skjer da? Jo, da får vi en fornemmelse av himmelen. Vi kjenner at det som denne Bibelen sier, det er sant. Det er sant at Kristus har oppstått fra de døde. Og jeg er veldig glad fordi det står det at døden ikke er en venn, men det står det at døden er den siste fiende, som da er blitt tilintetgjort. Halleluja. Og jeg tenker på det når våre kjære går hjem til himmelen, ja vel, så har vi det håpet om at vi skal treffes igjen. Og det er jo derfor det står det i Hebreerbrevet, det 12. kapittel. Der står det, da vi har en slik sky av vitner omkring oss, så la oss legge av synden som henger så fast ved oss. Amen. For hvis det var sånn, som Paulus sier, hvis det ikke var noen oppstandelse fra de døde, hvis det ikke var noen Gud, ja vel, sier han, da la oss spise og drikke og gjøre det vi vil, for i morgen dør vi allikevel. Skjønner du? Hvis vi ikke skulle stå til ansvar for vårt liv, ja vel, da kunne vi jo bare leve ut alle menneskelige lyster og begjær akkurat sånn som vi ville. Og det er jo det menneskene gjør i dag mer og mer. Som de gjorde i Sodoma og Gomorra, så ga de bare fullt utløp for alle følelser, alle lyster og alt begjær. Og vi ser hvordan det gikk med Sodoma og Gomorra. Slik vil det også gå med denne verden. For hvis ikke Jesus kommer igjen snart, ja vel, så sier Bibelen, da blir intet kjød frelst. Men for de utvalgtes skyld, så blir de dager forkorta. Amen.
Men dette fantastiske budskapet, disse gode nyhetene, for det er jo det evangeliet er. Evangeliet om Jesus, det er jo de gode nyhetene. Ikke bare det at denne kraften som reiste Jesus opp ifra de døde, at den setter mennesket fri i dag. Jeg tenker på det, hvor mange narkomane som har vært totalt hekta på narkotika, andre ting, som opplever å møte da Jesus og evangeliets kraft og bli satt i frihet og bli forvandlet som mennesker. Jeg mener ingen psykologer, psykiater, sosionomer, you name it, kan redde disse personene. De er bare håpløst, totalt fortapt. Og så tar de imot da evangeliet, som da er en Guds kraft til frelse. Og det som da skjer, det er det, den samme kraft som reiste Jesus opp ifra de døde, den begynner å virke da i vår forgjengelige da kropp, og så blir mennesker da totalt forvandlet. Men du behøver ikke være narkoman, eller alkoholiker, eller prostituert, eller sånn. Nei, evangeliet, det er for alle. Alle er inkludert, også du som er et pent og pyntlig menneske, som aldri har gjort en katt fortred. Altså, du trenger da Jesus. Og det er kanskje et problem, dette her. At i vår egen rettferdighet, så søker vi da ikke Gud. Og det er derfor da den hellige ånd kommer, for å overbevise da om synd. At du er en synder, jeg er en synder. Uten Jesus så er vi bare totalt fortapt, uten Gud og uten håp. Det eneste vi kan komme frem for Guds domstol med, det er det offer som Jesus Kristus tilveiebrakte der på Golgata kors med sitt eget blod. Det er Jesus Kristi blod, det er det som renser fra all synd. For det blodet, det er hellig, og det var rett. Det var derfor siden den første Adam syndet, ja vel, og han var en levende sjel, så måtte den andre Adam komme, som var en levende gjørende ånd. Og det var derfor Gud måtte komme med sin sønn. Fordi Adams slekta, jeg mener, du var bare født i synd. Jeg mener, du har hørt om arvesynden, og Paulus beskriver det fantastisk i da Romerbrevet, det 7. kapittel, hvor han sier det at det gode som jeg vil gjøre, det gjør jeg ikke, men det onde som jeg ikke vil gjøre, det gjør jeg. Hvem skal fri meg fra dette dødens legeme? Og uansett hvor disiplinert vi er på forskjellige områder i livet, så opplever vi at, hør her, at vi har ingenting å stille opp imot da den fallende menneskelige naturen. Det er bare sånn det er. Men takk og lov og pris at det er en løsning der. Og det er det Paulus begynner med i Romerbrevet, det 8. kapittel. Så sier han, så er det da ingen fordømmelse for dem som er i Kristus Jesus. For livets ånds lov har i Kristus Jesus frigjort meg fra synden og dødens lov. Amen, skjønner du? Og da er ikke Moseloven først og fremst Paulus snakker om, at vi ikke er under loven, de 10 bud. Men det han snakker om, det er det at når Adam synda og gjorde da opprør mot Gud i ulydighet og lot seg da bedra av djevelen og spiste da kunnskapens tre, ja vel, så ble han adskilt fra Gud. Da døde han, ikke fysisk, men han døde da åndelig. Og i det øyeblikket som Adam døde der i Edens hage, han og Eva, så tredde automatisk synden og dødens lov inn i aksjon. Og den har virket siden. Men takk og lov og pris at Gud hadde en plan ved at han sendte
sin sønn. Og det var derfor han måtte da inkarnere da sitt eget blod, sin egen sæd, blod, inn i da Marias mors liv, slik at det som ble født ut fra henne, det var den nye Adam. Halleluja, Kristus, den nye Adam, som var syndfri. Amen. Og vi vet jo at blodet, det kom jo fra mannen. Amen. Så det kom fra vår Herre. Og Jesus, står det, at han levde, han var sann Gud, og han var sann menneske. Han var også prøvd i alt, i likhet med oss. Men dog uten synd, står det. Så det er bare ett menneske som har levd da syndfritt her på jord, etter Adam, og det var Jesus Kristus. Og når vi da tar imot ham, halleluja, når vi tar imot Jesus Kristus, evangeliet, korsets kraft, blir renset av Jesus Kristi blod, så brytes da denne synden og dødens lov inn i oss. Og vi kjenner det at livets ånds lov begynner å overta i oss, som reiser seg opp på innsida, slik at vi kan stå imot Satans listige angrep, så vi kan stå imot fristelser, så vi kan stå i prøvelsens stund, så vi kan møte døden i hvitøyet og gå gjennom prøvelser og trengsler og endog martyrium på grunn av at livets ånds lov, den virker da i oss. Og det blir da som du prøver å drukne da en kork. Vet du, det går bare ikke. Korken, den bare spretter opp igjen. Skjønner du? Så derfor er dette Kristuslivet så viktig å få tak i. Fordi det er ikke bare snakk om at Gud vil løse deg her og sette deg fri fra synd. Synd betyr jo egentlig å bomme på målet. Og synd, det er jo det som skiller oss fra Gud. Og når man ikke da har tatt imot Jesus Kristus, ja vel, så er man jo død. Altså, man er åndelig død. Og det er jo mange folk som ikke er kristne, som har det godt, som lever et godt liv og er fornøyd med livet, og har fred og glede og hygger seg og koser seg. Men den freden og det livet, det holder til du møter da døden. Da er det over. Så du er nødt til å ta et valg. Det er det påsken dreier seg om. Det er det som Gud også sier. Moses sier det. Han sier, «Se, jeg legger frem for deg døden og livet. Velg nå livet. Jeg legger frem for deg velsignelsen og forbannelsen. Velg nå velsignelsen, så du kan leve.» Så hele tiden så er jo det et valg som vi tar. Men det er klart, i verden så kunne ikke vi velge. Jeg kunne ikke velge. Jeg måtte bare hore. Jeg måtte bare drikke. Jeg måtte bare ta stoff. Jeg måtte bare banne og sverte. Fordi det var syndens natur i meg. Så jeg hadde ikke noen motstandskraft. Så jeg bare levde ut mine lyster og begjær. Og selvfølgelig, jeg ble tommere og tommere og tommere. Men, takk og lov og pris, så møtte jeg han. Så møtte jeg Jesus. Å, halleluja, jeg er så glad for det, at jeg tok det valget. At jeg inviterte han inn i mitt liv. Og ble født på ny. Ok? Og da kjente jeg plutselig at det kom en kraft inn i meg som satte meg fri ifra meg selv. Fri ifra forkastelse, fri ifra mindreverdighetskomplekser, fri ifra det som bandt meg. Jeg mener, alle er vi bundet i forskjellige ting, men
I Kristus Jesus så vi fri, for det at ved at Kristus oppstod fra de døde, ja vel, og vi tar imot hans frelsesverk, så begynner da livets ånds lov å sette oss fri ifra synden og dødens lov. Og da kan du si nei, vet du. Ikke sant? Bjørn her, som har vært alkoholiker og vært på fylla og ødelagt livet sitt med alkohol, mistet lappen flere ganger. Nå har han fått igjen lappen etter at han hadde mistet den i 3 år. Jeg mener, han klarte ikke å gå inn på en pub uten at han måtte drekke. Ikke sant? Fordi at syndens lov var virksom. Han kunne ikke si nei. Men du vet, når du har fått Jesus på innsiden, så kan du gå inn på puben, og så kan du ta deg en Coca-Cola. Ja, men hvorfor det? Jo, fordi du har ikke sluttet å drekke. Det er ikke sånn at vi som er frelst, vi har meldt oss inn i anonyme alkoholikere. Så vi går rundt og bekjenner at en gang alkoholiker, alltid alkoholiker. Vi går ikke og bekjenner at en gang syndere, alltid syndere. En gang narkoman, alltid narkoman. Skjønner du? En gang horebok, alltid horebok. Skjønner du? Nei, takk og lov og pris for det at Jesus har satt oss fri. Amen. Jesus har satt oss fri. Takk og lov. Halleluja. Så derfor kan en alkoholiker som har møtt Jesus, han ikke alkoholiker lenger, men han har blitt en ny skapning i Kristus Jesus. Det gamle forganget. Se, alt blitt nytt. Det oppstandelseskraften. Og da, denne oppstandelseskraften, den gjør at du kan si nei. Før så sa du bare ja. Skal du ha en drink? Ja. Amen. Så har du blitt en ny skapning i Kristus Jesus. Og da blir det sånn, skal du ha en drink? Nei, jeg har drukket min kvote. Jeg har drikker av noe annet enn de sprukne brønner. Halleluja. Jeg har fått noe som holder. Amen. Takk og lov. Du vet, grunnen til at folk må drikke, det jo fordi de tomme på innsiden. De må slappe av. Det derfor folk må ha seg en drink. Jeg mener, du vet, nå jo røykeforbud på restaurantene og sånn. Folk må jo gå ut og ta seg en røyk utenfor. Og det jo sosialt akseptert. Men hør her, hvis de hadde sagt nå at det blir alkoholforbud, jeg mener, så hadde det blitt et ramaskrik. Det hadde blitt et skrik i rama. Skal du ta ifra oss glasset? Hør her. Hvorfor det? Jo, fordi at glasset skaper en sikkerhet hos mennesker. Alkoholen gjør at folk slapper av. At de løser på slipsknuten. Ja, nå har jo ikke folk noe slips lenger. De bruker jo ikke slips eller sløyfe lenger. Men i hvert fall, de får knappen. De er liksom avslappet. Jeg hadde liksom en onkel av meg. Han var sånn at når jeg snakket med han, han var høyt på strå, han hadde en høy stilling i staten og sånn. Jeg prøvde å få til, og han var jo overhovedet ikke kristen, og selvfølgelig mot kristendommen. Men, og når jeg prøvde å snakke med han og få til en samtale med han, men det var bare nei og ja. Men når han fikk da en 2-3 doble whisky innabords, så letta det opp trykket. Liksom. Og da fikk du til en samtale med han. Da begynte han til og med å spørre sønnen min om Daniel i løvehulen og Moses og Farao og det hele. Skjønner du? Hvorfor det? Jo, fordi at man da ikke fri. Man ikke fri. Skjønner du? Men når sønnen får frigjort deg, så blir du virkelig fri. Da behøver du ikke ha noen stimuli. Takk og lov og pris. Amen, fordi du fri. Det var sånn med meg. Jeg tørte jo aldri å snakke med, jeg mener var det 4-5 stykker i et rom, så var jeg veldig, jeg er veldig beskjeden, gutt. Ikke sant? Jeg veldig sånn unnselig. Full av komplekser og sånn. Jeg hadde problemer til og med å ta bussen, ikke sant? For jeg husker jeg gikk på bussen, og så kikket folk på deg, ikke sant? Og da fikk du jo på en måte noia, liksom. Og jeg husker jeg gikk på
på diskotek og sånn, og jeg hadde problemer med selvfølgelig å sjekke opp en dame. Da måtte jeg i hvert fall ha 3-4 halvliter innabords. Ikke sant? Hvis jeg skulle by opp til dans eller snakke med noen. Ja, og da brøt jo hemningene. Skjønner du? Da trodde jo liksom, da bøyde opp til dans. For det første så var jeg beskjeden, og for det andre så kunne jeg ikke danse. Men det er klart, da jeg hadde fått noen øl innabords, så kunne jeg alt. Skjønner du? Da ble jeg liksom fri. Men det er klart at alkohol, det gjør jeg for fri. Det blir, da gjør du en masse dumme ting. Men grunnen til at folk tyr til rus i det hele tatt, det er på grunn av synden og dødens lov som binder mennesket i en sosial setting med forkastelse, med mindreverdighet og så videre. Det er ikke noe annet. Liksom, det kan du kan ta temperaturen på det, gå inn i en forsamling, en sekulær forsamling hvor det ikke er alkohol. Alle folk er usikre. Liksom, de er totalt usikre. De må ha en drink, eller de må ha et vinglass. Det er bare sånn det er. Men, takk og lov og pris, Jesus kom for å sette oss i frihet. Og får da sønnen frigjort deg, ja vel, så blir du da virkelig fri. Å, halleluja. Jeg er så glad for det, at jeg ble fri da jeg møtte Jesus Kristus. Amen. Da ble jeg satt fri. Fri fra mindreverdighetskomplekser. Fri fra forkastelse. Fri fra det som bandt meg. Og da kunne jeg vitne om det jeg hadde opplevd. Amen. Og så kunne jeg si nei. Hør her, jeg er ferdig med det. Jeg har drukket min kvote. Skjønner du? Jeg har drukket min kvote. Og det, jeg har fått noe bedre nå. Jeg har begynt å drikke av den levende kilden som er Jesus Kristus. Halleluja. Så det er jo dette her som er evangeliet. Fordi at Kristus da er oppstanden. Han er den nye Adam, som har banet en vei opp til Gud, så du kan identifisere deg med Faderen. Gud, som er pappa, som har skapt himmel og jord, som du har skapt i hans bilde. Amen, skjønner du? Og det tar bort alt mindreverdighet hos deg, når du vet at du er skapt i Guds bilde. Gjennom Kristus Jesus så har du fått del i evig liv. Det er sånn evangeliet er. Takk og lov, for det er på innsida. Du vet, når du har det på innsida, så er ikke utsida så viktig. Skjønner du? For det at du har selvtillit, du har tillit til Gud, det betyr at du har tillit til deg selv. Frykt, alle disse her tingene her, som folk har problemer med seg selv, skammer seg over. Problemer med utseendet sitt. Noen har for stor nese, noen har for store ører, noen har for små ører, noen har for stor mave, noen har liksom, noen har for mye hår, noen har ikke hår. Ikke sant? Altså, folk har komplekser for hvordan ser vi ut her, ikke sant? Jeg må ha litt botox her. Jeg må, kjære deg, nå har jeg fått rynker her, så jeg må ha noe botox. Så jeg må få pynte liksom på meg. Skjønner du? Men det, alt dette her, alt dette plastikk-opplegget, det er jo bare ha med den forgjengelige verden å gjøre på grunn av usikkerhet fordi man ikke da har fått et guddommelig liv på innsida. Amen, det er det det dreier seg om. Halleluja, det er det det dreier seg om. Det er livets ånds lov. Ja, og så er det da selvfølgelig slekta di. Og det er det jeg tenker på. Jeg er så glad for det at det er klart jeg hadde, faren min, han heter Kåre Hanvold. Han var en hårdeit kar, men han var veldig begrenset. Hvorfor det? Jo, fordi han kom fra den gamle Adam-slekta han også. Så det er klart det at han var en god pappa. Han prøvde å gjøre det beste han kunne.
for meg og familien sin og så videre. Men det er klart det at han svikta på en del områder. Selv om han aldri drakk, så han aldri full, eller sånn, og så videre. Så er det klart han svikta på mange, mange, mange områder. Men jeg er så glad for det, at når jeg ble født på ny, når jeg tok imot evangeliet, så skifta jeg ut Kåre Hanvold. Han var min kjødelige far, med min åndelige pappa Gud. Amen. Og så begynte jeg da å identifisere meg med da pappa Gud. Halleluja. Og henvendte meg til han. Amen. Og det er det Jesus prøver å si også. Han sier, når dere som er onde vet å gi deres barn gode gaver, hvor meget mer da skal ikke deres himmelske far gi den som ber til ham? Skjønner du? Dette her, uansett hvordan pappaen din var, eller mora din var, eller hvor du kommer fra, det betyr egentlig ingenting. Du vet, folk sliter med fortida si. Og det er jo helt unødvendig når man har Jesus. Det som ja, jeg vokste opp i den familien, jeg vokste opp sånn, faren min var sånn, og sånn, og så videre. Så har du hele slekta, denne Adam-slekta, den fallende slekta. Men når du tar imot Jesus Kristus, så får du del i livets ånds lov, som reiste Kristus opp ifra de døde. Og da får du en helt ny identifikasjon. Du identifiserer deg da ikke med den falne Adam, men med den oppstandende Adam. Han som har banet en ny og levende vei like inn i helligdommen for deg. Han som er den førstefødte av mange brødre, står det. Jesus, han ble født på ny der i dødsriket ved at han sto opp ifra de døde. Amen. Og han ofra sitt liv. Hvorfor det? Jo, for at du skulle gå fri. Derfor er vi uten unnskyldning. Skjønner du? Vi er uten unnskyldning. Når vi har hørt evangeliet om Jesus Kristus, så har vi da valget om vi tar det imot det, eller om vi forkaster det. Amen. Så vi må velge. Det er det som er. Vi kan ikke komme inn for Guds domstol og si, nei, men dette visste jeg ikke. Jo, hvis du bodde i Norge, så visste du det. Du har hørt om Jesus. Jeg mener, du, vi feirer påske. Vi feirer påske i dette landet. Og det påsken dreier seg om, det er Jesu lidelse. At han ble gjort til synd for deg og meg. At de ropte Barabbas. Vi vil ha, slipp Barabbas fri. Og korsfest Jesus Kristus. Jeg er veldig glad for det at de ropte det. Tenk om de hadde latt Jesus gått. Ja vel, da hadde det ikke vært noe frelsesverk. Og Jesus døde ikke som en martyr. Han døde ikke for en god sak. Nei, han var Guds offerlam. Han var villig til å gå dødens vei. Ja, korsets vei. For å bli gjort til forbannelse for meg og deg. Hvorfor det? Jo, for det at vi skulle da oppleve da velsignelsen. Og det er jo så fantastisk, som vi leste her til barnevelsignelsen, at forbannet er hver den som henger på et tre. Dette skjedde. Hvorfor skjedde det? Jo, for at Abrahams velsignelse skulle komme over hedninger. Alle vi nordmenn er hedninger. Det er bare ekte. Det er jødene som da er Guds utvalgte folk, så alle andre enn jøder, de er hedninger. Men vi som var langt borte fra Gud, uten Gud og uten håp, vi har i Kristus Jesus fått del da i Abrahams velsignelse. Fantastisk. Så folkens, Gud lover oss et liv her, i dette liv. Han ønsker å fri oss og sette oss i frihet her. Men det er ikke det største. Det største, det er at vi er reddet for tid og evighet. Det er det evangeliet dreier seg om.
Det er det evangeliet dreier seg om. Nettopp det at han har banet en ny og levende vei for deg og meg, like inn i helligdommen. Så jeg vet det, at når jeg dør, ja vel, så har han gitt meg den hellige ånd til pant i mitt liv, slik at vi går automatisk til himmelen. Og vi har mange vitnesbyrd om dette her. Mennesker som har blitt rykket inn i himmelen og har nær døden av opplevelser, eller til og med har vært døde, som har da både hatt opplevelse med himmelen og da også med fortapelsen. Men det vi bygger det hele på, folkens, det er skriften. Det er skriften. Og det er nettopp det som da Abraham snakker om når Lazarus og den rike mannen kommer. Lazarus våkner opp i paradis, og da den rike mannen i dødsriket. Og så sier han at la Lazarus komme over til meg og svale med min tunge med litt vann. For jeg lider svært i denne heten. Men det er for sent. Så sier da den rike mann, send Lazarus tilbake fra de døde, så han kan fortelle mine brødre om dette. Slik at heller ikke de skal komme til dette pinens sted. Men hva er det Abraham sier? Abraham sier, de har loven og profetene. De har Guds ord. Hvis de ikke vil høre på Guds ord, så vil de heller ikke omvende seg om noen står opp fra de døde. Så det er slik det er, kjære bror og søster, kjære seer som ser på. Det er enten må du velge å tro det, og når du tror det, så vil du erfare det. Jeg kan ikke bevise for deg, sånn intellektuell, at Jesus har oppstått ifra de døde, men vitnesbyrdet er der, fra tusener, millioner av mennesker rundt om på denne kloden, som da har opplevd nettopp Jesus Kristus, den oppstandende, herliggjorte Gudesønnen. Så derfor har vi da Guds ord. Det er det som er sannheten. Og det er det vi bygger vår liv på. Dess fastere, sa også Peter, apostelen Peter. Han hadde vært sammen med Jesus i 3,5 år, og var med Jesus oppe på forklarelsens berg, og hørte Guds stemme som sa, dette er min sønn, den elskede, hør ham. Og da sier Peter det at, han sier det, dess fastere, jeg har opplevd dette, sier Peter. Men dess fastere, så har vi det profetiske ord, som dere gjør vel på, så akte som et lys på et mørkt sted. Så folkens, det er det som er kjernen i evangeliet. Det er at Jesus lever, graven er tom, han er oppstått ifra de døde, og han har tilveiebrakt da frelse til alle mennesker på denne jord. Det er fantastisk. Og han spør ikke hvor du kommer fra, hva du driver med. Nei, han står der med åpne armer. Det er det vi alle har fått oppleve. Syndere av alle slag. Jeg mener mordere, voldtektsforbrytere, narkomane, pene og pyntelige folk. Jeg mener en masse forskjellige typer mennesker. Det som er helt sikkert er det at vi alle har syndet og fattes Guds ære. Amen. Gud gjør ikke forskjell på folk. Når vi kommer til ham, ja vel, så står han med åpne armer, og så kommer han med sin forvandlende kraft. Halleluja. Sin forvandlende kraft som setter oss fri fra synden og dødens lov. Amen. Så jeg spør deg her i denne påskeaften. Vil du bli fri fra synden og dødens lov? Så du kan få del i livets ånds lov. Amen. Så du blir fri. Amen. Tenk på det. Her er vi. Sitter vi her sammen med John og Angelina.
Ja, kjempebra. Du er jo fra Estland, kjære søster. Så, ja. Men du har lært litt norsk? Jeg har lært litt. Ja. Og ja, hvordan traff dere hverandre, Jon? Du ba til Gud om en kone, eller? Ja, jeg ba om en kone. Jeg fikk flere andre til å be for meg. Mm-hmm. Ja. Så det var to predikanter som ba for meg da. Ja. Og halvt år etterpå så traff jeg Angelina her oppe på Hallingskarvet. Ja. Ja. Ja, så da kom du kom fra Estland og bare på besøk her? Ja, ja. Som frivillig. Som frivillig? Arbeider på Hallingskarvet. Ja. Ja, du har jo jobbet sammen med Anatoly og Mercy Mission, som vi har jobbet med i mange, mange år i Narva der. Ja, Jon, du har jo fått, hva skal jeg si, en second chance også. For ja. Du opplevde jo dette her mer eller mindre at du var inne i døden. Hva var det som skjedde? Du tenkte på i 2013? Ja. Ja. Altså, jeg har jo... i 1989 så døde jeg faktisk i en ryggoperasjon. Jaha. Og da var jeg ute av kroppen min. Mhm. Og på den tiden der så hadde jeg snudd Gud kallet. Og jeg trodde at jeg var frelst uansett. Mm-hmm. Så jeg snudde Gud kallet og begynte å gå mine egne veier. Mm-hmm. Når jeg døde i den ryggoperasjonen så var jeg ute av kroppen min. Og jeg kom, kjente for full fart oppover. Fremover, fremover. Alt var mørkt. Det var bekmørkt. Og så kom jeg opp til et underfull lys. Og det var så stille for jeg er redelig der. Men jeg trodde at jeg hadde vært i himmelen da. Så kom vi tilbake til når vi var i Litauen og skulle ha et vitnesbyrd, så vekker Herren meg opp om morgenen. Så sier han, Jonny, du var ikke i himmelen. Jeg sendte deg tilbake. Da levde jeg i synd. Jeg trodde at jeg var en kristen. Jeg trodde jeg levde som en kristen. Men jeg levde dessverre i synd. Og det var med på for meg mer og mer vekk fra Gud. Så Gud sendte meg tilbake for å fortelle at det er en fortapelse. Mm. Ja. Så når jeg ble møtt i 2013 på en vidunderlig måte på St. Olavs, der jeg lå for døden med flere hjerneslag. Så hvordan skjedde det? Fikk du plutselig hjerneslag? Eller? Ja, jeg fikk det under bilkjøring i okay. 80 km i timen, midt på glattføret. Mm-hmm. Så skjedde? Ja, det var 4. januar i 2013. Ok, så da fikk du slag mens du kjørte, eller? Jeg fikk fire slag når jeg kjørte, ja. Ja, uten at du krasjet eller noe ja, sånt? Ja. På veien? Ja. Og jeg har en sønn som var med, han heter Frank, og han fortalte hva som skjedde. Det eneste jeg husker, det var at jeg tenkte, nå smeller det. Mm. Det så jeg, så traileren, fronten, nå smeller det, tenkte jeg. Og jeg fantes ikke redd. Det skjedde noe i forkant der. Og så sier sønnen min det at du kunne ikke ta hånden din mellom oss og traileren. Så bilen ble dratt ut, vekk fra traileren. Og sånn kjørte jeg i 10 minutter, uten å være til stede. Og da hadde du fått 4 slag? Ja, da hadde jeg fått 4 hjerneslag. Men da skulle du jo vært egentlig død eller grønnsak. Mange ganger, ja, ja, det skulle jeg. Men så, hva skjedde da? Jeg kom jo på St. Olavs, og der ble jo det feilbehandling av meg. Mm-hmm. Min fortid dukket opp, som tidligere rusmisbruker, mm-hmm. i 36 år siden eller noe sånt. Og da trodde jeg at jeg var en psykiatrisk pasient, så jeg hørte alt hva de snakket om, når jeg lå på intensiven, at jeg skulle tvangsinnlegges på psykiatrisk sykehus. Når de begynte å prate om det, så skjedde det noe merkelig inne i rommet. Det var et lys. Jeg husker det lyset som jeg så i 89. Det fylte rommet og kom mot meg. Og jeg kjente at det bare kom innover i meg. Og forsvant mer og mer inn i meg. Og jeg kjente, oi, kom jeg opp av sengen? Det var det første tanken jeg hadde. Jeg husker jeg prøvde å komme opp. Det kavet litt. Det gikk en time. Og da klarte jeg å komme opp av sengen og begynte å skrive. Jeg kunne ikke snakke. Og når dette lyset forsvant, når dette lyset var der, så legene som var der, og sykepleierne husker at de bare klappet i hendene og lo. Så tenkte jeg, oi, har jeg hallusinert? Jeg har fått medisiner, hva som skjer? Men når lyset forsvant inni meg, og alt ble normalt igjen, så ble de akkurat så sur igjen og gikk fra intensiven. Mm-hmm. Og da var jeg igjen med en sykepleier alene der. Mm-hmm.
Så da spurte jeg om jeg kunne få papir. Ikke spurte, men jeg pekte papir, blyant og papir og sånt, og det fikk jeg, og da kommuniserte jeg med de per papir. Så det skjedde akkurat der. Ja. Og ingen medisiner fikk jeg på noen trinn. Men så kom du da ut av det, så ble du egentlig helbredet? Jeg ble helbredet. Ja. Det, helbredelsen begynte på intensiven. Og den fortsatte, for det jeg ble kjørt opp på sjette avdeling på St. Olavs, som venteavdeling. Og der hver eneste gang jeg så noen i døren og sånt, så dunket jeg i bordet, for jeg ville skrive til dem. For jeg spurte hele tiden hva som feilte meg siden jeg ikke kunne snakke. Nei, det visste de ingenting om, men de kjente en god psykiatriker, så skulle de få meg til å snakke. Så skriver jeg, psykiatriker, hvorfor det? Jeg føler meg helt klinkende klar i hodet. Det er noe som mangler her for å ned seg, eller skrev jeg. Nei, de hadde ikke tid for meg. Og sånn holdt det gående frem til 7. januar, altså i 3 dager. Og til slutt så fikk jeg aksept for en lege der oppe, og hun sa, Jonny, hvis dette kan tilfredsstille deg, så skal jeg undersøke det på nytt, men da må du la oss være i fred, så vi får gjøre jobben vår, sier hun. Ja, det nikket jeg på hodet til. Når hun var nesten ferdig med å undersøke meg, så sier hun, Jonny, dette liker jeg ikke. Jeg vil sende det på MR og ultralyd. For jeg hørte på intensiven jeg kom inn at MR ville ikke de bruke. Det var lange køer, det var dyrt. Og med hans bakgrunn, så er dette mest sannsynlig at det var psykiatriske problemer. Så hun reviderte det. Og fikk jeg vite, dette var 7. januar 2013. Så fikk jeg vite det om senere på dagen at jeg skulle til MR neste dag. Og natt fra 7. januar til 8. januar, da begynte jeg å prate. Og da brukte jeg en time for å finne ordene. Og det var endinger, og det passet ikke sammen med noen ting. Men på en time så prater jeg sånn som jeg gjør nå. Ja. Ja, så da ble du helbredet. Da ble jeg helbredet. Og så da bestemte du deg for å følge Jesus. Jeg, desember, før smellet kom, så bøyde mine knær. Jeg var helt alene i huset. Jeg bøyde mine knær for første gang på mange, mange år. Så sier jeg, Jesus, ta det seg gjennom meg og bruk det. Mm. Og det var rart. Det kjentes ut som 1000 øyne som var inne i det rommet. Altså. Så bare nistirte på meg. Mm. Så sa jeg, Jesus, jeg klarer ikke mer. Ta det seg gjennom meg og bruk det. Og noen dager etterpå så smalt det med hjerneslagene. Mm. Så, kjære Jesus. Ja. Så du er glad for det du er i livet. Og så har du fått oppreising, og så står dere på her på Hallingskarven og er medarbeidere her. Ja. Yes. Så det er Gud er god. Ja. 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 Så hvordan var det å bli mor nå, Angelia? Fantastisk. Fantastisk, ja. Ja. Og du er jo ikke så... Hvor gammel er du? 34. 34 år, ja. Det var jo på tide nå å bli mamma også. Ja. For den biologiske klokka, den tikker. Tikk-takk, tikk-takk. Ja, men så bra! Gratulerer så mye tusen til dere. Tusen takk. Kjempebra. Ja, det er det som er herlig at Gud gir oss en ny sjanse. Ja. Og det er jo bare, det er selvfølgelig nåde over nåde det også. Ja. Amen. Men da må du bøye knærne dine. Ja. Og slippe den til. Mm. Ja. Det er det du må. Ja. Det er herlig med påsken. Og det er herlig her oppe på Hallingskarvet. Og i Suddendalen, hvor Hallingskarvet skisenter ligger. Det lengste trekket her i Hallingdal. Og vi er så takknemlige for den naboen som vi har. Og det er jo Hermon Høyfjellsenter og skibyen her nede. De har jo drevet i mange, mange år. Vertskapet der, Rutt og Arne da, Håtveit, som gjør en fantastisk jobb her oppe. Så vi har besøkt dem, for de utvider stadig da Hermon Høyfjellsenter. Så her har vi et klipp derfra. Ja, da står vi utenfor Hermon Høyfjellsenter. Dette hotellet her er i stadig utvikling og vekst, og nå har de bygget mye nytt her. Så vi skal gå inn og prate litt med Arne Håtveit, eier av hotellet.
Denne resepsjonen her var jo helt fantastisk. Ja da, det det nyeste vi har bygget her. Så det begynte vi på, ja, for et år siden egentlig. Men så har vi tatt det sånn litt pø om pø, og så har vi hatt en treskjærer som har gjort en del arbeid her og sånn. Så det har tatt litt tid, men for noen måneder siden så var vi klar. Så det er veldig fint å få lov til å ønske folk velkommen sånn direkte ut fra gårdsplassen her. Veldig fint. Dere har jo vært her i snart 40 år, og er det noe annet dere bygger ut for tiden? Vi har jo nettopp hatt en stor utbygging med nye spisesaler og en ny svalegang på 74 meter, så det ble jo ganske langt. Og så prøver vi å fornye oss hele tiden, så vi holder nettopp på med soverommet nå, har satt i nye lyder og skal ha nye vinduer overalt og fornyelse. Men det holder vi egentlig på med hele tiden. Altså. Det skal skje noe for hvert år, da. Så vi skal leve i fornyelse, det er viktig, vet du, på alle områder. Ja, denne nye spisesalen, hva er det som den er bygd opp av? Ja, den er jo litt spesiell, for det at ene spisesalen, der er plass til 80, det er bygd i tømmer. Det er tømmeret her i dalen, og veldig grovt tømmer. Så er den andre, den er bare noe tre og masse glass i, så du har en eventyrlig utsikt da over bygda her og fjellet. Så det er spesielt med den, og så har vi jo fått et supermoderne kjøkken da, som... Ja, de som jobber på kjøkkenet har det fantastisk bra der, og er veldig fornøyd med å ha alt utstyr de trenger. Hvor gammel er den nye spisesalen deres? Ja, det er et par år siden vi tok den i bruk, og så har vi bygd da sammen det gamle og det nye nå, så derfor så kommer denne svalegangen pluss den nye resepsjonen da. Og hvor mange er det plass til i spisesalen? Det er plass til 160, og vi kan jo kjøre flere bordsetninger der og sånt, for det er lagt opp til det. Så. Men nå har vi ca. 130-140 som bor her oppe nå i påsken, og så har vi ja, bortimot 100 nede i Skibyen, så vi har litt over 200 gjester. Så det er veldig bra. Det har vært enorm trafikk også på badeanlegget denne påsken her. Vi har satt rekorder også på panoramahytta som vi har oppe på fjellet her. Var det rekord i går? Enormt med folk. Så det er tydeligvis mye mer folk i området her i påsken i år enn det har vært før. Ellers så har vi jo opplegg hele dagen her. Vi begynner med frokosten om morgenen, og så er det familiesamling klokka 10. Og så har vi litt fri midt på dagen til å gå på ski, og så åpner badeanlegget fra 3 til 6. Og så er det to forskjellige middagsserveringer, og så er det video for ungene da, klokka 7. Familiesamling klokka 8:30 er ungdomssamling. Så da går det utover de små timer. Veldig viktig. Ja, så er det her, er det dugnadsarbeid som får dette her i gang, eller hvordan gjør dere dette? Nei, vi har håndverkere som gjør alt. Vi har folk som ja, er ansatt her og som gjør utbyggingsarbeid også. Jeg leier inn noe fra bygda, og så har jeg jo junior her som snekkerer, og han har gjort mye av innredningen her. Og så prøver jeg å være med litt selv da. Jeg tegner alt selv blant annet. Ja, så det er du som er arkitekten bak dette her, altså. Ja, jeg jukser litt med det, for da har jeg ingen å klage på, da, vet du. Da får vi gratulere med ny resepsjon og utbygging. Takk skal du ha. Og så står det igjen da for meg å ønske dere en riktig god påske. Påskens budskap er jo fantastisk. Den gir en fantastisk frihet for de som tar imot budskapet. Og jeg vil ønske alle sammen en riktig god påske. Ja, det var Arne Holtveite som vi hadde intervju med der. Og det er jo et fantastisk sted, Herman Høyfjellsenter. Med meg her i studio nå så har jeg Anne-Lene Sund. Velkommen skal du være, Anne-Lene. Takk skal du ha. Ja. Ja, det var hyggelig at du og mannen din står på her og er med i orkestret til Geir Corneliusen. Ja, hva skulle jeg si? Hvordan ble du frelst da? Har du vært frelst hele livet, du? Det ser jo sånn ut. Ja, besteforeldrene mine er jo frelst. Jeg var jo frelst, og jeg har gått på søndagsskolen. Mm. Så jeg fikk jo mye inn der. Ja. Men jeg ble jo frelst for 17 år siden. Ja vel. Mm. Da jeg tok imot på Dolva. Nettopp. Mm-hmm. Ja, og på Per Veninner. Svein Jonsen. Ja, stemmer. Ja. Mm-hmm. Ja, så hva var foranledningen til det, at du gjorde det? For da var du
stort sett voksen, eller? Ja, jeg var 30. Du var 30 år? Wow, når du tok imot Jesus. Ja, det ikke så ofte at det skjer, vet du, at majoriteten blir frelst egentlig før de 20 år. Men du et bevis på at uansett hvor gammel du så det muligheter til å bli frelst og ta imot ham. Ja, jeg har jo hatt Gud med meg hele veien, da. Jeg har jo bedt til Gud og sånn, men jeg skjønte ikke helt det der med Jesus, hvorfor han skulle stå mellom meg og Gud. Ja. Jeg skjønte ikke helt det. Men jeg er veldig glad jeg ble frelst da. For jeg har jo hele livet fra jeg var tenåring, så har det jo vært litt vanskelig. Jeg begynte jo å synge i kor da, ganske tidlig, når jeg var 10 år gammel, i kristent kor. Så jeg har jo hatt Gud med meg hele tiden, men jeg har jo hatt det veldig vanskelig fra tenåringene og oppover. Så var jeg veldig fylt med angst og problemer og nerver. Og, ja, hvorfor det? Jeg var veldig nede i mørkret. Jo, det var visse ting som gjorde at det ble sånn. Jeg begynte tidlig å drikke, så jeg havnet jo litt ute i det miljøet der. Så alkoholen den ødela en del av livet mitt, da, for å si det sånn. Så jeg havnet veldig nede i mørkret. Fikk angst og depresjoner og sånn. Så, så jeg ba veldig til Gud før jeg ble frelst, da. Så ba jeg veldig til Gud, for da var jeg veldig nede i mørkret. Det var, jeg var fylt av så mye angst at jeg hadde en liksom liten smakebete på å være inne i helvete på en måte. For jeg var grepet sånn av frykt og angst at det var helt forferdelig. Det bare herjet inn i meg, så jeg bare satt helt stiv. Jeg klarte ikke å si et ord. Så jeg ba jo til Gud hver gang jeg la meg om kvelden. Da. Hver kveld jeg la meg, så ba jeg til Gud at du må få meg opp fra det mørkret, for det ble bare verre og verre. Så en dag så skulle jeg bare gå vanlig ut, skulle ned på butikken og handle med sønnen min, han eldste sønnen min, så fikk jeg et syn, det eneste synet jeg hadde i hele mitt liv, det var at Jesus sto sånn foran meg, sånn, som jeg ser på bildene av Jesus med kapp og hele greiene, ikke sånn, så det var veldig sånn, så jeg måtte kikke sånn veldig, det se liksom, så han sto bare sånn foran meg, så forsvant det. Så jeg torte jo aldri å si det til noen, hva jeg så. Men så var vi jo på møte, var jeg på møte med de venninne mine litt senere. Og da gikk jeg opp til forbønn, og så tok jeg imot meg. Jeg visste jo egentlig ikke hva jeg gjorde da. Jeg sa ja til Jesus i hjertet mitt, men jeg skjønte ikke helt hva jeg gjorde for noe. Men hva var grunnen til at dere dro på møte opp? For jeg hadde en kristen venninne. Oppe av Dolva, som gikk der oppe. Ja, hun dro meg med opp dit. Ja, Dolva, det ligger jo utenfor Skien, ut på et gammelt nedlagt bedehus, som Svein Jonsen pusset opp. Og så dro han meg med på GKS da. Grenland Kristne Senter, så jeg var jo litt på møter og sånt der. Men da tok jeg imot, og da begynte det å skje forandringer i livet mitt da. Da merket jeg det at miraklet begynte å skje i livet mitt. Jeg begynte å merke det at Gud, Jesus bare tok vekk litt etter litt av angst og depresjoner og det som var. Så fikk jeg liksom, jeg merket at jeg fikk Guds kjærlighet i meg da. Så da ble jeg vasket hvit og ren som snø. Jeg så det selv. Det var en veldig spesiell opplevelse, men det... Det var å gå fra død til liv. Da gikk jeg fra død til liv. Og da ble det lys. Så da ble du kvitt all angst og depresjon? Jeg har ikke hatt det siden. Det tok en vekk. Han tok det vekk. Alt sammen. Men det har jo ikke vært noe dans på roser da. Det har jo vært en vei å gå. Så det har ikke vært problemfritt. Det har jo hatt en vei å gå. Men... det går jo en vei. Det går oppover. Det går mot seier, og det er oppover. Ja, og da er du med på i GKS, Grenland Kristne Senter. Og så er du jo gift med Kjell. Ja, stemmer. Så da er dere ute og evangeliserer og står på. Ja da. Jeg er rundt og synger og spiller litt. Og, ja. Som vi er her nå. Ja. Bra, bra. Hva har du å si til folk som sliter med depresjon og angst og frykt?
sitter jeg, fast. Ja, da, sånn som jeg gjorde, jeg ba til Gud, men en må ta imot Jesus, si ja til Jesus i hjertet sitt, og slippe han inn. For at når du sier ja til han, så begynner ting å forandre seg. Altså. Når han kommer, når du slipper han inn, så må frykten vike. Da kommer kjærligheten inn, og da må frykten vike. Og da setter han deg i frihet. Og det er jo... Da kommer håpet, vet du. Ja. Håpet og troen kommer, og da skjer det forandringer, altså. Og det er jo, det høres jo veldig enkelt ut når du forteller det her, Anne-Lene. Men det er jo egentlig veldig enkelt. Ja. For det jeg gjorde, det var jo, jeg visste jo egentlig ikke hva jeg gjorde. Jeg gikk bare opp, og så sa jeg ja, jeg tar imot Jesus. Jeg visste ikke helt hva jeg gjorde, men etter det så begynte ting å skje. Altså da begynte ting å forandre seg veldig. Ja. Og det merket jeg veldig. Da skjedde det mirakel etter mirakel, hele veien. Og sånn har det vært hele veien. Så det er spennende å vandre med Gud, altså. Nei, så jeg oppfordrer alle til å si ja til Jesus. Ta han imot hjertet ditt. Så bekjenn det med munnen og tro med hjertet, så slipper du kjærligheten inn i hjertet ditt, og da må frykten vike. Og så blir du da, er du opptatt av at andre mennesker må få tak i det, som du har fått tak i? Ja, så klart det. Det er jo sånn som når du blir frelst, så tar den vekk sløret av øynene dine, vet du, så du ser med åndelige øyne. Ja. Og da ser du veldig, sånn som jeg så veldig klart, at de som lever i mørket, det er vondt, for der er det veldig mørkt, altså. Mm. Det er helt mørkt. Men når du slipper han inn, så tenner du lampa. Da kommer lyset inn, da kommer håpet inn. Da kommer lyset inn, og da bare... Da er det håp og fremtid, og han, Gud har håp og fremtid for oss. Han har bare gode tanker for oss. Han vil at vi skal lykkes. Han vil at vi skal ha det bra. Han vil at vi skal, ja, skal gå hans vei. Amen. Han vil ikke at vi skal bli fortapt og havne i helvete, for den smakebiten jeg hadde, det var ikke noe særlig hyggelig. Nei. Med frykt og alt det der. Nei. Det var ikke noe oro. Nei, det er jo det som kjennetegner Jesus. Det er jo hans fred og hans glede. Det er helt sikkert det freden han kommer med, det overgår alt, vet du. Amen. Det gjør det. Kjempebra. Takk for det at du kom her og var med her på, i studio direkte. Ja, det er påske, og påske det betyr frelse. Med meg her så har jeg Bjørn Berntsen fra Kristiansand. Hallo, hallo. Ja, det er jo der du er fra. Jeg er født i Oslo og bodde inne på Østland de første leveårene, men så flyttet min far og mor ned sammen med min bror ned til Sørlandet. Ja, og da er det jo sørlending da, Bjørn. Ja, vi kan vel kalle det for det. Ja, du jobber jo på nødhjelpa vår og er med og pakker klær og lemper og laster inn trailer og så videre. Ja. Men du har jo slitet med kong alkohol. Han har jo vært kongen i ditt liv. Ja, mye av livet har vært preget av det på grunn av tomhet på innsida. Jeg var også en del inn i stoffmiljøet på 80-tallet, sporadisk etter det, men det smakte meg ikke det miljøet, for det var så hardt. Så det flykta jeg ut av, kan du si. Ja. Men så ble jeg sittende på puben da, og på Vinmonopol, og gutta på brygga, og ja, sur og rot. Sur og rot. Ja, det ble mye det. Ja. Men så kom du da, og så ble du frelst da? Det var gjennom Visjon Norge. Min far hadde nettopp dødd en halvannen tids måned før, eller to og en halv måned før var det vel. Jeg hadde pleiet han hjemme i ett og et halvt år, for jeg bodde i huset hans, og han fikk prostatakreft. Så jeg hjalp han hele tiden, mens jeg også klarte å holde meg i jobb. Ja. Og så ble jeg frelst gjennom at jeg fikk se Visjon Norge på TV-en, sånn tilfeldig surfer på kanalene, og så kom jeg inn på en gang, og så kikket jeg på kanalen og tenkte, oi, dette var litt tøff led. Og så satt jeg og tenkte at jeg var frelst, og det var du. Ja. Og du så litt sånn barka ut, synes jeg da. Altså. Og så gikk jeg litt videre på andre kanaler, så kom jeg inn på en litt senere anledning, og da sa jeg ja til Jesus. Ja. Men jeg husker ikke hvem som var programleder, om det var du eller en annen, men det er jo ikke så nøye da. Men hovedsaken er at du ble frelst. Jeg ble frelst, ja. Ja, så Bjørn, og så begynte du da på Visjon Bibelskole.
Det var noen år etterpå, ja, for dette skjedde jo i 2004. Ja. Det er over 11 år jeg har gått med Jesus nå. Ja. En haltende gange, god del av det. Ja. Men så kom jeg til Visjon Norge på høsten 2012 og begynte der, og begynte på bibelskolen, og det gikk bra. Jeg kom dit, jeg var faktisk fyllesyk når jeg begynte der. Ja, sier du det? På skolen, ja. Men det sa jeg ikke til noen. Nei, nei. Men det gikk seg til, og jeg hadde løft og fikk fantastisk undervisning og alt mulig sånn. Det var fryd og gammel, og så gikk jeg ut i en juleferie, og så falt jeg på trynet i det gamle livet, ja. I 3 ukers juleferie. Ja. Og da ble det tut og kjør, og unntatt når jeg var hos min bror de da, i noen dager i selve juledagen. Og ja. Da fikk jeg delt mye om Jesus til de, og ja, det som ga åpning for da, de satt jo med akevittglasset da og sånn, som de tradisjonelt, det gjorde jo jeg også tidligere, men da holdt jeg meg clean edru de juledagen. Ja. Så jeg drakk mye før jeg kom til de, og jeg drakk mye etter jeg hadde reist fra de. Ja. Og i den tiden der, rett før jeg kom til de, så mistet jeg lappen, for det ble tatt med 2,77 promille på sommerdekk på en haug med snø nede i Kristiansand, og ble sittende fast der, og ja, og så... Nå fikk jeg jo lappen igjen da, nå i februar måned. Så da mistet du lappen for fyllekjøring? Yes. Og var det første gangen du hadde blitt tatt for fyllekjøringen? Nei. Du har kjørt i fylla i hvert fall, flere ganger? Jeg har kjørt veldig mye i fyllekjøring, spesielt på 80-tallet og senere også, men mest på 80-tallet. Så det at den sitter her, det er jo et under egentlig, for det, det var bare sur og rot. Ja. Men jeg har blitt tatt 2 ganger før, så det er vel 3 ganger nå jeg har blitt tatt uten, eller for fyllekjøring. Ja. Men dette var den mest radikale, den siste der, altså. Da, ja. Den var, det var mye alkohol. Da, ja. Jeg husker ingenting. Ja, du... Jeg våkna bare i fyllarresten og skjønte ikke hva som hadde skjedd. Så sa de hva som hadde skjedd, og så... Ja. Ja. Så da måtte du sone noen dager... Nei, altså, jeg ble overført til kriminalomsorgen, så jeg gikk jo der i Drammen og 10 måneder, og diverse sånne fikk jeg jo noen bøter og greier da, så... Nei, så jeg slapp soninger heldigvis. Ja. Ja. Også litt samtaleterapi med disse her psykologer som skal snakke med til rette da, for å få orden på livet. Ja. Det er greit nok til sitt bruk, men det er bare Jesus som klarte å gjøre noe med det, at jeg fikk det håpet på innsida. Ja, ja. Det var det som begynte å gjøre underverket for meg da. Ja, ja. Ja, og så du trives på nødhjelpa? Altså, det har gitt meg et nytt liv. Først så var jeg på evangeliesenteret i 15 måneder, gjennom menigheten min i Vennesla, som var under Gunnar Jeppestøl. Der fikk jeg startskuddet inn til senteret, fordi så jeg hadde et problem. Og det skjedde gjennom en cellegruppe. Så det er veldig viktig med sånne små cellegrupper. Ja, ja. For det redder meg. Ja. Så kom jeg inn på senteret og var der, og så... Fikk jeg opprettet et nytt liv der, men jeg hadde en snubling på senteret. Den var ikke så alvorlig, men det var noen øl og noen drammer, men så var det bare tomhet i det. Og så reiste jeg tilbake til Varna Evangeliesenter og fortsatte. Fikk jeg litt av strafferunde, måtte flytte til Østerbo noen dager som en straffereaksjon. Men etter det så var jeg tilbake på en leilighet i Kristiansand etter senteret, og det var i 2012. Og da ble det tut å kjøre igjen. Før jeg søkte Bibelskolen på FN Bibelskole i 2012, og da fikk jeg stablet meg inn der litt følelsesjuk, og så fikk jeg et helt nytt liv der, og fikk et nytt håp. Men så skjedde jo som det jeg fortalte i stedet. Men det har vært en kamp og en kamp, og jeg må si at når jeg jobber nå på nødlagret, og har holdt meg jo godt over 2 år nå, helt nøktern, har fått et helt nytt liv, og jeg er så takknemlig til Jesus og til Visjon Norge, for jeg fikk jo en strafferunde med dere også, at jeg snublet i det gamle livet, når jeg bodde i fellesskap med Visjon, og fikk formaning og sånne ting som vi trenger. Liksom, synd er ikke akseptabelt. Nei, og det skjønner jeg, for det står også i Guds ord. Synd kan ikke aksepteres. Ja. Så det har jeg skjønt. Det var det som redda meg, det var den formaningen som redda meg. For syr vi puter under armer på folk, så får de ikke rettet opp noen ting. Nei. Og hadde dere gjort det med meg, så hadde ikke jeg sittet her i dag. Det er jeg sikker på, for da hadde jeg utnyttet situasjonen. Og så tenkt gamle tanker. Så det var med å redde meg. Den holdningen til Visjon Norge har vært med å redde mitt liv og min kurs nå. Det kan jeg si med hånda på hjertet. Ja. Så jeg er veldig takknemlig til å bli ansatt på nødlager og være med i fellesskap, åndelig fellesskap mest av alt. Og også alt annet som skjer. For det er en levende plass, og
takk og lov at folk er med og støtter det arbeidet, altså. Det redder utrolig mange liv, altså. Det må jeg bare si. Det er ikke bare mitt liv som blir reddet, men det er mange liv som blir berørt. Så det er fantastisk. Jeg er veldig takknemlig. Men så var du heldig da, Bjørn, at du fikk en lappen nå? Ja da. Og fikk kjøpt deg en skikkelig amerikaner, og for du elsker amerikanske biler. Ja, det har jeg drevet med en sånn MK-miljø i Kristiansand, fra 1983 faktisk så tidlig. Og... Ja. Nei, og det er jo et litt sånn miljø som er litt preget av alkohol og sånt, men det er mye bra der også. Ja. Men det er en del sånn festing og herring og sånn, det er det jo. Men det er greie gutter og jenter, så det er ingenting å si på miljøet sånn sett da. Men nei da, så jeg kjøpte meg en sånn en svær amerikansk stasjonsvogn og kruser med den og parkerer den ut forbi Vision Norge da, hver dag når jeg skal på jobb. Og... Så jeg synes det er litt artig, jeg. Ja, det er jo fantastisk det. Så... Et under det. Så det Jesus gjør, det holder. Dersom noen er i Kristus, da er han en ny skapning, står det. Det gamle er forganget. Se, alt er blitt nytt. Så takk for din villighet også til å tjene, Bjørn. Ja. Det setter vi pris på. Du er alltid, når vi ber deg om å gjøre noe, så er det alltid et ja hos deg. Så tusen, tusen takk. Takk for det. For det er det vi tror på, for at Gud tror på mennesker. Og av den grunn så tror vi også på mennesker. Og vi tror at Gud gir ikke bare en sjanse, men egentlig mange sjanser. Men det er klart at vi straffer oss selv med at vi da, ved at vi synder, så straffer vi oss selv. Ikke sant? Jeg prøver å si det. Det er ingen en tyv. Han stjerner først og fremst fra seg selv. Det er ingen som han stjerner så mye fra som seg selv. Nei. Og det er klart at den der straffa som en alkoholiker straffer seg selv med, ikke sant? Hele tiden går rundt og har dårlig samvittighet og sitter fast i det. Og det er klart at når det får da og så sånne konsekvenser at man plutselig så mister man sertifikatet og er tøft. Ja, det er tøft. Men vi gir all ære til Jesus for det han har gjort i ditt liv, Bjørn. Ja, det er fantastisk. Bjørn. Jeg er så glad for det livet jeg har fått, og jeg er så glad i det miljøet der nede. Det er så fantastisk. Det er som et eventyr for meg, altså. Jeg må bare si det rett ut, altså. Det er så godt, altså. Ja, bra. Super, takk skal du ha. Ja. Vi skal få litt musikk her, og så pleier vi å høre fra deg, men callcenteret vårt er ikke opp og går akkurat i kveld. Med meg her så har jeg en annen gjest her på hotellet, og det er Judith Skjelstad. Velkommen skal du være, Judith. Ja. Ja, hva betyr påske for deg? Ja? Det er jo det vi feirer, at Jesus gjorde sånt kjempeoffer for oss, at han døde for oss, som er det største som har hendt meg, at han døde for meg. Ja, hvordan ble du en kristen? Mine foreldre ble frelst i voksen alder, og med det samme mamma ble frelst, så hadde hun søndagsskole hjemme hos oss. Så da lærte jeg mye om Jesus, og hun sendte meg på leir, og jeg ble veldig vakt når jeg var barn. Det vet jeg, fordi at jeg hadde en bibel som jeg brukte da, og hadde med meg på leir, og da hadde jeg streka under masse sånne viktige skriftsteder som var morsomme å lese når jeg var blitt voksen. Ja. Så da har du vært en troende helt fra barns bena? Jeg har vært troende, men jeg kan ikke si at når jeg ble voksen i tenårene, så gjorde jeg veldig mye opprør. Så da kunne jeg ikke kalle meg en kristen. Jeg hadde veldig mye problemer som barn og som ung, med mobbing og masse ting. Og når jeg kom i tenårene, da gjorde jeg masse opprør. Og levde ganske utagerende liv. Ja, hvorfor hadde du opprør i deg? Det tror jeg liksom prøvde å skulle hevde meg. Ja vel, nettopp på grunn av at du ble mobba og sånn.
Ja, jeg trengte vel også, jeg hadde mye mindre verdenskomplekser og sånne ting, og det hjalp med alkohol, synes jeg. Ja. At jeg ble, at jeg turte og at jeg var ikke så genert og innesluttet og, og sånne ting. Mm. Mm. Så ble du friere? Ja, jeg turte i hvert fall få snakke med andre. Det er topp. Ja. Og så, hvor, hvor lenge gikk det da? Ja, altså når jeg... Når jeg, jeg fikk jo en sønn og ble enslig mor, og min tante og onkel de kom på besøk. Jeg, jeg født i Nord-Norge, og de kom på besøk, og jeg ble med dem til Larvik. Og de var pinsevenner. Ja. Så da kom jeg inn i et helt annet miljø enn det statskirkemiljøet som var i Nord-Norge, som var veldig pietistisk og sånn. Opplevde kjærlighet og en lys og fin kristendom. Som, det var ikke bare det at alt det som du, vi gjorde der oppe, det var liksom synd, du kunne ikke spille kort, og du kunne ikke ditt, og du kunne ikke datt. Alt liksom hamna, eller det handlet om det å ikke hamne i helvete. Ja. Men vi, da jeg kom til Larvik, så opplevde jeg en helt annen kristendom, som tiltrakk meg veldig. Så da tok du imot Jesus? Ja, jeg kom inn i misjonskirken, for der var det vekkelse i ungdomsmiljøet, og det var fantastisk. Da tok jeg imot Jesus. Ble døpt. Ja, topp. Og siden så, så har du holdt deg nær til Herren. Jeg har ikke helt holdt meg nær i alle perioder. Jeg har vært veldig mye plaget med angst og depresjon, så jeg, det har vært en del frem og tilbake, det har det vært. Men jeg ble løst ifra alt dette her. Jesus hjalp meg veldig mye, og satt meg helt i frihet, sånn at jeg ikke hadde trang til noe som helst, og utskeielser, kan du si. Så det var godt. Jeg strevde lenge med å få det til, liksom, å bli fri. Men da skjønte jeg at jeg skulle, bruke de skriftstedene som han ga meg, og så skulle jeg proklamere de ut. Og da forsvant all trang til annet liv. Så da ble jeg helt fri. Og det var, det var, det var godt. Ja. Ja. Så da har du opplevd da at Jesus har vært med deg i angst og frykt og i livets vanskeligheter. Han har vært med meg alltid. Ja. Og hjulpet meg i mange vanskelige situasjoner hvor jeg har vært egentlig i, jeg har vært i dødsfare faktisk flere ganger. Han har hjulpet meg og reddet meg og ja, han har satt mine føtter på en klippe. Det har han gjort. Ja. Så da kan du anbefale han. Ja, det kan jeg virkelig. Jeg kan ikke leve uten han. Jeg kan ikke leve en dag uten han. Uten å være i hans nærvær og prise han. Og det kan jeg ikke. Jeg kan ikke leve uten han. Amen. Ja, det er fantastisk. Så nå har du tatt deg en tur på Hallingskarvet. Ja, nå jobber jeg her, og det er veldig, det er veldig godt miljø. Ja. Og jeg liker å være her. Det gjør jeg. Amen. Ja, men det er fint å ha deg her, Judith. Takk skal du ha. Du vet, det vi er opptatt av, det er jo da også at Hallingskarvet her, og det vi holder på med, at det er også til hjelp til for mennesker. Det er jo mange som har vært innom Hallingskarvet her, som har kommet som gjester, og så har de vært med og jobbet her som frivillige. Og det har vært en terapi for dem. De kommer her opp på fjellet i en herlig atmosfære av både naturen, og ikke minst også fellesskapet her sånn. Det er jo møter her hver eneste dag, så er det jo samling her sånn. Det kan man delta og ikke delta om man da ønsker det.